Frankrike. I nærheten av La Bolle her, og da turte ikke franskmennene å ta med sine beste hester. Man vet jo aldri med sånn virus, så de red sine andre hester, så Frankrike endte faktisk sist på hjemmebane i denne konkurransen. Det er første gangen de har gjort det. Og da skal vi til fru Fredriksson. Dette er damen som er gift med Peder Fredriksson, Lisen Fredriksson, og hun rir Matrix, en 10-årig valak, og den er etter Cardento. Cardento som har OL-sølv i lag med Peter Eriksson fra Sverige. Hørte et intervju med Lisen her i starten, som fortalte at hun hadde vært her og ridd for 10 år siden, og at banen og anlegget var veldig utbedret siden den gang. Lisen hadde 4 feil i første omgang. Nå har din mann og din svoger begge satt nullen, Lisen. Og nå kjenner jeg denne dama rett, så vil jeg ikke være noe dårligere enn de gutta. Fantastisk hest som Lisen har produsert selv. Står lagleder Sylve Søderstrand veldig nervøs til venstre, og hennes mann til høyre, Peder Fredriksson. Bra, Lisen. Og ta litt tak hesten her. Lisen fikk kontroll på den før denne store trippelbaren. Og få kontroll etter vannet også, ser det ut for. Og fikk et fint treff der på den store okseren. Veldig bra gjort, Lisen. Og hennes mann er like spennende. Jeg tror han har det verre nå enn han rynt selv. Bra gjennom trekkombinasjon, 2 hinder igjen nå, Lisen, så er du oppe sammen med gutta og setter nullen, og da er Sverige feilfri i andre omgang. Det er sensasjonelt bra, og det gjør hun! Veldig, veldig bra. Lisen Bratt Fredriksson er feilfri. Det betyr at Sverige er null i andre omgang. Da behøver egentlig ikke Henrik von Ekemann å ri. For det er null, det kan ikke bli bedre i andre omgang, og det betyr at Sverige i denne konkurransen blir stående på 5 feilpoeng. I dette øyeblikk så leder de konkurransen, men vi har igjen 3 lag etter Sverige. Så hvis de er bedre enn Sverige nå, så ligger